bare si hei da. Hei. Er det lyd på det der? Ja, det lyd. Er det? Der. Ja, det går der, så der er det. Kan du gå ut der da? Har du følt sporet min da? Kom igjen. Kjør den nedover da. Kjør den nedover da. Ta den der da. Den vil jeg oppe her i sted. Følg sporet mitt. It's slow, man!